out of this world. Vent, hvordan helst kom du til det svarte her? Du må respawne. Ja. Oliver, please. I don't like this game. Oliver, wake up. I don't like this. Nå må du roe ned fem bak. Ok, kjør vi komme da. Kom igjen. Jeg prøver, men du er ikke noe sted. Hæ? Jeg prøver, men du er ikke noe sted. Du er alle sønn. Ja. Dame, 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 oi, dame, oi. You are here. Hvorfor går du på stedet hvor det er nesten ingen folk borte fra deg? Jeg har lyst på masse folk. Jeg elsker mennesker. Ja, nei. Det er ikke. Skal vi ha funnet musikken? What's the new pussycat? Jeg er så enig. Kommer du ikke kjøy? Hva faen? Jeg liker ikke å komme. Er du toksig, ja? Jeg er ikke forstå, men... Dame, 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 ja. Jeg er Dragonborn. Jeg er flasher. Lukter på en skjer. Lukter den godt. Nei. Se der da. Kan det skje lommelykten min? Det er sånn samme greia som du ikke kan se hjemme. Jeg ser lommelukten. Nice. Og den er grusom.
Du elsker den, tror jeg. Must have been the wind. Hvordan var det, tror jeg? Har du vært slutt å jobbe på Starbucks? Kjøver, jeg kan ikke få sparken på, fra Oliver? Starbucks og begynne å gå på jobb på SM-11. Det var jo lovlig. You barely make fucking minimum wage, you fucking rap bastard. Ja, nei, så begynner jeg å jobbe på 7-Eleven, så i hvert fall det. Starbucks er et luksusforhold. 7-Eleven is the most high-end. Jeg er så jævlig uenig. Jeg tror ikke du skjønner. No, I don't understand, because you're just a fucking... Det er en finals plate her. You've never even broken bad. I break bad every day. You've never even broken bad. But only I, Kuri Okazuma, can truly say what it's like to be Oliver Savali. Sava. So he... Ok, roende, alle er siste med. I sånn 5 sekunder. Den drar jeg faktisk. Nå må vi finne hvor den skal være. We are... That a bitch. Do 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 Lizard boy, take my dragon. There's been a break-in. A filthy minimum wage employer has broken into my home, taking my pictures. I have to find him. I found him! Die! Lit. Die! Die! I killed him. He's from this world. He's gone now. Oh, there he is. You came back into my home. Eating my French fry. Now you have truly gone over the line. Okay. Die from light. Your filthy eyes can't handle all these photosynthetically pickerick. You're a fucking scum. Det her min stance. Jeg tror ikke du skjønner. Is that... Ah, okay, I see how you want to do it. Vi har en ny, jeg vet ikke hva som gjør Kjør. Dun. Okay. I see how it is. And I'm just kidding. Anywhere else I'd be a town. But I'm not down of them. The day of the...
Ganske sikker på det, ikke sangen som mener det. Jeg er veldig sikker. I'm just ikke, mistet du dette på... Mistet du dette på denne jævla skiten ute på mappen? Nei, men ikke der. Jeg kan ikke sånn. Nei. Nei. Det var svinn i den realmen, når du gjør. Oh my fucking god, jeg har kastet den på. Hva, sjager? Å, se på dansen her. Den så sterk. Kjør ikke til å være så tullatt. Nå går vi og vinner. Nei, nå får jeg gå til et sted hvor det faktisk er folk. Sånn som putt-putt-pond. Ja, putt-putt. Eller, eller Daddy Senpai's Avatar World. Jeg har ikke gått på noen Daddy Senpai's Avatar World, altså. Ja, nøkler. Hva er på trending, da? Vent, nøkler. Movie and chill. Kjør. Hva skal jeg med nøkkelen? Hvorfor fanger jeg bruker den? Jeg skal bare prøve alle dører av verden, da. Nei. Kom, vi går bare til... Åh! Oh! Ok. Kom. Vi går til Fairy Hideout. Fairy Hideout? Vi kan gå til Prison Escape. Åh, Prison Escape skjer. Det passer jo bra for deg. Åh, det er Midnight Bar. For vel, det skjer. Men gå til et annet sted nå, sånn at jeg kan bli med. Ja, vil du snappe og se på? Nei, jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Bare velg noe. Har du bra. Jeg kommer. Kom. Nei, du må teste det nå. Ja. Jeg gjorde det. Ja, du bare sa det, så vi gjorde det samtidig, så gjorde du ikke, gjorde det selv. Jeg er veldig svagt, da. I have to say, that was very cringe. Shouldn't have said it, but just said it. Du må invite meg, så? Nei. Rainy roads. Men Klimbe og Sandstad er på Q? Men bruker sammen? Ser ikke sånn ut? Men Klimbe er på Q? Men det er med Q sammen? Ja, kanskje jeg spiller. Ja, jeg spiller akkurat meg. Jeg får den ikke opp, hallo. Kanskje jeg må plukke den opp da? Hvorfor i helvete jeg ikke får det opp?
Oh my god, Oliver. Oliver, det er folk i den bussen her. Bussen? Inni der. Oi. Yes, I'm not using the controls right now. Jeg bare spiller piano. Right now, or all the time? Oliver, nå er folk inni der. Not all the time. Ja, det er... Cringe-bussen, sier. This one out, dude. Sitt på 4G, skal sjekke, se om det funker. Skal vi, nå må vi V-sette bedre, skal gå på putt-putt-tumingolfen. Men gikk de tilbake inn i fikkens bussen? Mm. You know, now they have a competition with Apple. You think so? Ja. Fly. Å, det er Flubber. Det var jævlig vanskelig da, siden jeg ikke kan se på skjermen min som det spiller. Det er det som står her. Ja, ja. Kjør vi! Du står i forrige med den dritt, ok? Det går så jævlig sakte. Mata will do it like cheaper, but still expensive. Hva jeg hører på bakgrunnen? Sånn. It will be cheaper, but more expensive. What the fuck? Hva skjer? Nå for deg. Den er for deg, Xavier. Den smaker av din lort. Yes. I need the mirror. Hold on. Fikken er det nå? Men hvorfor er vi her, egentlig? Hva er vi still her, just to suffer, mener jeg? Ok, gjennom meg. Jeg sitter og gjemmer meg i badet. Jeg sitter og gjemmer meg i badet. Teporter ut av badet. Nei, jeg hører på hva de hjelper med. Can I pick it up? Yeah! Slutt med det, jeg kommer hit. Oh my god. I can... Det er ingen bedre ting i verden enn å dø en miserabel død. Skal jeg gå i Kålmann? Hæ? Skal jeg gå i Kålmann? Hva skal vi gå i Kålmann for? Vet du faen jeg? Skal vi spille LOL etterpå, ikke? Skal vi spille LOL? Jeg vet ikke hvor du er akkurat nå, jeg. Så du skal skjønne meg. Ja, så du skal skjønne meg. Men Oliver, jeg elsket stedet vi var nettopp nå. Det hørtes veldig rart ut, skal jeg gjøre. Nei, put it down? Ja. Det har kindergarten-musikken.
tror jeg. Oliver, når noen kommer til deg og sier «Can I put it on?» Og du sier «Yeah», hva tenker du? Nei, det var ikke så mye jeg kan tenke på det. Ok, hva hvis noen sa «Yeah» til deg, og du sa «Can I put it on?» Hva hadde du sagt da? Jeg vil ha sagt «Spis en potetstoppe». Jeg vet ikke hvordan bestemmer frekkens styrke, da. Ja. Hvor er faen er du da? Nei, jeg er snart på hole in one. Du startet ikke på hole igjen. Jo. Jeg ser deg jo. Du ser meg? Ja, kom nå. Herregud. Man kan ikke sitte her. Ja, ja, men kom nå. Jesus Christ. Men er det 8 med? To double cheeseburgers. Skal ha en cheeseburger. Hvor faen ble det? Jævlig godt, ass. Sånn. Birdie! Birdie! Hei, død. Takk. Ser den bra ut med? Nei, den er... i lufta. Takk for informasjonen. Jeg fikk ikke birdie på den her. Her. Litt brus. Nei, daven. Det her. Zero. Du vet at jeg ikke vil ha zero. Jeg hadde bare en versjon. Før. Putt energy. Nico Cola. Det kommer en juicy lyd hvis jeg trykker på den. Ok. Kom igjen! Er du klar? Hvor skal vi igjen? Jeg har aldri gjort hull igjen, den her. Du har vært på tur da, siden han... Helt på å spille VR da. Hvordan helvete spiller man? Du må trykke på ballen som står her. Og så kommer ballen for deg. Og så bruker du QE. What the hell? Ja, det blir skjøt. Du må trykke på QE for å line, og så bruker du piltastene for å bestemme styrke. Nei. QE. Nei, jeg skjønner ingenting, Oliver. Jeg fikk ikke til å bestemme styrke. Ja, du må bygge piltastene. Ja, der ja. Der ja. Oh my god. Han tok en liten dip. Wow. Vi starter kursen, siden det der ikke teltes. Selvfølgelig. Selges aldri. Ja, vi tror det. Vel.
Nei. Ja, ja. Nei! Prøv med å bli pilt at han er jævlig wack, sier jeg. Så det er hvertfall ikke... Nei! Nei, fuck off. Jeg skal hvertfall ikke sterpe litt. Jeg vil ikke ønske at det ikke var piltasten som var styrken her. Nei, ei, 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 ei. Nei! Kjør, jeg er bambusel på life. Det er ikke skjønner jeg. Jeg stopper på deg. Selv om du aldri er like god som meg. Du aldri har the passion and love for the game som jeg har. Du aldri blir the chosen. Det er det eneste jeg kan si til. Du er liksom ingenting. Oi. Birdie! Birdie! Ok, kom da. Hvorfor står du ikke på listene? Du står på lista mi. Ja, ah, det er fordi jeg gjorde før det før. Oi, den her. Det var spicy midt i bålet. Og jævlig vanskelig å se hvor pilen feil. Birdie! Once a little birdie told me. Hva faen, skrudde den, eller var det en syk legg? Det var... syk legg. Hva står det på den? Nei! Jeg traff, men den fucking bounce ut. Det var skjene, når du bounce on the dick. Jeg er helt sykt da den bounce ut. Ganske sykt å ikke bounce. Nice par. Nå står det der. Ja. Men jeg kan ikke se hva du gjør på hullet her nå. Oi. Er det her villa oppe der? Ja. Nei. Why? Jeg gikk ut av banen. Men nekte. Nei, tror jeg. Kom igjen. Nei, jeg nekte. Jeg nekte, eller? Hører du nekte? For et drittspill. Nei, du penis. Roy, vær litt bedre enn jeg da. Ok, bare vær sånn. Jeg er tilbake.
Birdie! Birdie! Du vet at du ikke får skjene Birdie nok. Hvorfor skjene? Du vet at du ikke får skjene. Jeg forstår at den holder vånden der, Fjabir. Du har kjent den. Oi, det var en gap her! Jeg visste ikke. Det var sånn, what the fuck skje? Jeg vet ikke hva du helder for meg selv. Jeg hater golf. Det gjør jeg. Sliter litt, eller? Nei. Hva skjer? Har det gått helt supersent? Ingenting? Nei. Nå må du ta en deep breath. Og tenk over livet mitt. Se stjernene førene. Og tenk på kommunisme. Skal du bare danse? Du danser bare. Jeg skal danse her. Hva er det du helper med? Hva er det for? Jeg helper Birdie. Hva er det du helper med? Det er masse ting der jeg så som, men det er ikke Birdie, det var ikke det. Hva faen skjedde der? Birdie! Oh my fucking god, hva er musikken? Du elsker musikken. Nei. Hva faen var det de skulle prøve ut, egentlig? Hvem da? Timmen? Du? Du? Eller, hva er det du skal prøve ut med livet? Jeg skal prøve å ikke ta større mot. Ja, lykke til. Men det gjør ikke veldig lett. Lykke til, Oliver. Ja, nei. Alt er skitt, jeg. Forstår. Har jeg ingen andre ord for det. Oh my god. Ok, nå er det Birdie. Nei. Det ble et Birdie lal. Det ble et Birdie lal. Så er det ikke Birdie?
Har du sluttet å bruke sånn powers, eller sånn? Ja, jeg var helt AIDS. Jeg er helt AIDS. Åh, den er på flyttet seg, men. Ja, styringen. Det var veldig random, men da fikk jeg... Altså, det var poenget med en banan banan, det var dritt for den. Kjøyer. Dette er ikke the way. Oi, det er the way, kjøyer. Du er chosen, man. Oh, what the hell? Det her. Du kan ikke keybinde så du kan bruke andre knapper enn piltasten. Vel, vel. Ser det her ut som et spill av å ikke begynne å keybinde? Ja. Da tar du på stor tur, ja. Den er mid-max, så er det grimpelig. Oi. Not gonna lie, her er performanceen en svekkelis. Ah. No! Jeg vet ikke hvor masse power har han, du kan sikkert skyte opp her. Nei, du vet ikke så mye power. Jeg kan sitte den opp der, ja. Det er en liten ledger. Altså, jeg sikter ikke heller engang, altså. Jeg skyter literally bare der pilen skår den først, liksom. Jeg har ikke gjort noe som helst, bare spamme slå-knappen. Ok, nå har vi det. Du har det, ja. Åh, det er faktisk jævlig klasse. Tikker. Tikker du tapp! Oh my god! Oh my god. Birdie! Birdie! Ordentlig spille. Ok, neste birdie. Ja. Hva som mener. Oh, what the fuck, jeg ser på. Går den gjennom? Wait. Hva skjer på de selv? Jeg har poenget med meg. Hva ble det ballen min? Ja, den var forsvant. Ja, ja. Så av og til så birdie man. Det er ballen, bare. Jeg kan se ballen. Ja. Ja, den er her nå. Ja, nei, den er ikke her nå mer. Birdie. For en birdie. Oh my god. Å fy faen, det blir birdie, ass. Bra. Eagle.
Nei, forandrer du vei? Hva faen? Mm? Vi gikk vekk for ballen for å se hvordan mappen var, så forandret han veien på den. Mm. Kanskje jeg måtte speedre nå? Jeg burde, jeg bare gjør alt, vet du. Du burde ingenting. Birdie, birdie, birdie. Yeah, he's birdie, birdie. Birdie. Oi da, det var det. Ikke bra. Ah, fucking birdie. Ok. Birdie! Men hva faen er du? Birdie. Birdie. Ja. Nice birdie. Nice birdie. Faen, jeg er en birdier. Du er en birdier? Jeg ble invitert til League of Legends her. Mm. Er du veldig glad i League of Legends? Oh my god, det bouncer så sykt da. Jeg vil si ja da. Du kan også få dem til å spille V-chat med deg selv. Sykt! Kan vi virkelig? Ja, nei, Klimby spiller V-chat hver dag i uka. Gjør den virkelig. Gjør den virkelig, eller er det noe du spiller med i dag, ikke? Det er et godt spørsmål. Jeg har hørt at Fall Guys er fire personer. Jeg har spilt fire mann, men jeg skal få Fall Guys da. Nei. Skal vi... Hva er det mot en forveis? Du elsker forveis. Nei, jeg liker faktisk ingenting jeg gjør noe lenger. Ja, men jeg er uenig. Du elsker forveis, så det må du innrømme. Nei, jeg stod i mislikking for alt. Skal du join her? Oliver, det blir rengt. Var ikke det rengt? Ja, nei. Jo. Ok. Gå og si hei da, Oliver. Du er så... Gå og si... Jeg sklimmer livet av gruppa til og med. Oi. Ok, vi kan bli med nå. Kom igjen. Livet... Det var helt sykt da. Oi, jeg skjøt den direkte inn. Jeg tror jeg bommet sånn 45 igjen da. Hva er det der for noe troll? Jeg vet ikke. Klimme laget gruppa som bare snakket. Det er greia at jeg prøvde å legge dere i den vi satt i. Men når jeg trykket på Add Friends DM-skiten, så laget han bare en ny gruppe. Ja, men det... Men hadde en gruppe, eller hadde bare en? Og så var det ingen som joinet. Privat, ja. Så gikk jeg tilbake til den som Simon satt i, og så var jeg... Ja, nei. Altså, jeg har plassert der USB-pinnen til headsetet, så jeg sitter på telefonen. Så jeg liksom spurte han, kan du fikse? Jeg tror nesten det har vært bedre om det på telefonen. Det var skuldelse, ass. Det der må jeg jobbe litt med, ja. Happens. Yes, vi... Vi blir ikke ferdig med alle hullene, tror jeg. Når vi spiller til. Det er emosjonelt.